president. Lakmustesten på et godt og bærekraftig velferdssamfunn, det er evnen vår til å ta vare på de mest sårbare blant oss. Et samfunn er aldri bedre enn hvordan vi behandler dem som trenger oss aller mest. Et godt samfunn, det bygges nedenfra. Derfor så ønsker regjeringen å spre makt og gi enkeltmennesker, familier og lokalsamfunn muligheten til å styre mest mulig av sin egen hverdag og til å være med å forme sin egen fremtid. Muligheter for alle og friheten til å leve sin egne liv, det sikres bare gjennom et rettferdig og bærekraftig velferdssamfunn, hvor evner og innsats teller mer enn bakgrunn og opprinnelse. Vi vil derfor styrke likestillingen i samfunnet. Norge skal være et land hvor alle har mulighet til å lykkes, uansett kjønn, uansett bakgrunn. President, barna våre, det er det kjæreste vi har. Trygghet og tilhørighet, ja, det er grunnlaget for en god oppvekst. Trygghet og tilhørighet, det skapes gjennom å være en del av fellesskapet vårt. For mange rammes likevel av fattigdom, av vold, av utenforskap. Ja, uten mulighet til å skape seg sitt eget gode liv. Det påvirker helsa, utdanningsmulighetene og det sosiale livet. Barn som vokser opp i lavinntektsfamilier skal ha de samme mulighetene og de samme frihetene til å skape sin egen fremtid som alle andre barn. De barna skal også bo trygt. De skal kunne etablere gode vennskap i oppveksten. De skal kunne ha håp, og de skal kunne føle seg verdifull i samfunnet. På lik linje med alle andre barn. Regjeringen er derfor opptatt av å bekjempe barnefattigdom. At foreldrene har en jobb å gå til, er kanskje den viktigste faktoren for å unngå at barn vokser opp i fattigdom. Et velfungerende arbeidsmarked er også avgjørende for at hver enkelt kan realisere sine drømmer og ambisjoner. Det må alltid lønne seg å jobbe, president. Flere må stå i arbeid lenger, og flere må inkluderes i arbeidslivet. Det er viktig for den enkelte. Det er viktig for den enkelte familie, men det er også viktig for samfunnet. At flest mulig bidrar til fellesskapet. Det sosiale sikkerhetsnettet må styrkes, slik at færre faller utenfor, og flere løftes opp. Velferdsordningene må moderniseres for å være bærekraftig. President, hvorfor er det så viktig for denne regjeringen at vi moderniserer velferdsordningene våre? Jo, det er fordi at de skal treffe bedre. Jo, det er fordi at de skal nå frem til dem som trenger det aller mest. Det er dem sikkerhetsnettet skal være der for. Derfor så må tilbudene forbedres gjennom nye og bedre måter å jobbe på. Vi må styrke kompetanse, og vi må også sikre valgfrihet for brukerne i større grad. Barn er sårbare og har et særlig behov for beskyttelse, for omsorg og ikke minst for kjærlighet. Barnas rett til trygghet og sikkerhet, det skal alltid prioriteres først. Barna har rett til å bli hørt, og derfor så er regjeringen opptatt av at barnevernet og andre som jobber med barn i større grad må involvere barnet i viktige avgjørelser som angår livet deres, og at deres stemmer skal høres. Vi vil derfor styrke tidlig innsats, forebyggende tiltak. Alle som jobber inn mot barnefamilier må koordinere innsatsen og legge til rette for at vi får et mangfold av tilbud for å sikre høy kvalitet og for å møte det enkelte barn og families behov. President, det viktigste for oss som er opptatt av et godt barnevern er selvsagt kvaliteten er god. At rettssikkerheten til barna og familiene blir ivaretatt på en god måte. Vi skal jobbe for å ta vare på et samfunn med små forskjeller
og med tillit mellom folk. Vi vil sikre at Norge fortsatt skal være et samfunn hvor alle kan lykkes, og hvor vi kan leve selvvalgt og trygge liv. Da åpner vi opp for replikkordskifte. Første replikant, Kari Henriksen. Henriksen. Takk for det, president. Og først vil jeg gratulere statsråden med nye arbeidsoppgaver. Det blir hyggelig å møte deg i en annen sammenheng. Jeg har et spørsmål knyttet til noe av det du var inne på i innlegget ditt, nemlig likestilling. I forrige periode la regjeringen fram en likestillingsmelding som var så full av rike beskrivelser om utfordringene, men akk så tom for vedtak. Det førte til at Stortinget fremmet mange forslag, og 14 ble altså vedtatt som skulle instruere regjeringen i å føre en bedre likestillingspolitikk. Når statsråden nå i innlegget sitt er opptatt av å modernisere velferdsstaten og modernisere politikken, så lurer jeg på om vi kan vente en tydeligere og mer moderne likestillingspolitikk fra regjeringen, og ikke en likestillingspolitikk som trekker tilbake til det forrige århundre, slik som vi så i forrige periode. Hofstad Helleland. President, jeg kan forsikre representanten Henriksen om at likestilling er noe absolutt denne regjeringen vil prioritere. Derfor er jeg veldig glad for at det også i Jeløya-plattformen er tydelig på at vi ønsker å tredele foreldrepermisjon, fordi vi mener at det er viktig med et bedre likestilling i arbeidslivet, at vi knytter mors muligheter til arbeidslivet sterkere, men også at vi får likestilling i hjemmet, og at far får lov til å være sjefen i hjemmet. Det som de siste månedens debatt har vist oss med tanke på MeToo, det handler om maktmisbruk, og det handler også dypest sett om hvordan vi menneskene forholder oss til hverandre, om likeverd, og det handler om likestilling. Derfor er et av tiltakene som jeg vil jobbe videre med, nettopp bedre kjønnsbalansen i ledelsen i arbeidslivet, for det vil være viktig for likestillingen. Henriksen. Blant annet fra disse 14 vedtakene som Stortinget påla regjeringen å følge opp, så det er jo bra at de i hvert fall blir fulgt opp på ett punkt. Jeg skal over til en annen ting som er barnevernet. Statsråden var inne på at det var viktig at de mest sårbare av oss får rettssikkerhet og god behandling og gode tiltak. Og vi ser at regjeringen har altså ikke kompensert det kommunale barnevernet i gang for lønns- og prisveksten. Og vi ser at Aftenposten forteller om at det blir en økt byråkrativekst under denne regjeringen. Mener statsråden at det å kommersialisere barnevernet, som altså er for de mest sårbare barna blant oss, og som fellesskapet har et stort ansvar for å forvalte tiltak i forhold til, mener statsråden at det kommersielle tilbydere er de som bør prioriteres, og at de skal gi den beste faglige kvaliteten og økt rettssikkerhet, og samtidig betyr det at de ideelle som denne regjeringen faser ut, ikke leverer god kvalitet eller rettssikkerhet til barna? Hofstad Helleland. President, for denne regjeringen så er det en ting som er viktig, og det er å gi best mulig tilbud til det enkelte barn. Og derfor så er vi opptatt av at vi har et mangfold av tjenester, fordi hvert enkelt barn har forskjellige behov. Vi ønsker et mangfold av tilbud i nærheten til der barnet bor. Vi ønsker et mangfold av tilbud knyttet til de ulike utfordringene og diagnoser som det enkelte barn har. Og derfor så ønsker vi å få på plass systemet at du kan skreddersy en løsning som er rett for det enkelte barn. Og da er ikke vi så opptatt av hvem som tilbyr det tilbudet. Men det som jeg kommer til å jobbe mye med, det er jo at vi har systemer som sikrer åpenhet, som sikrer ingen mulighet til at noen skal kunne bestille oppdrag til seg selv. Det er helt uakseptabelt. Men systemer som gjør at hovedprinsippet i barnevernet ligger til grunn, nemlig at barnets beste skal være det førende for alt. Det, Henriksen. Takk for det, president. Mangfold høres ut som et honnørord som regjeringen bruker i tide og utide. Og når det gjelder sårbare barn, så lurer jeg på om det er sånn da at
regjeringen og staten da har problemer med innenfor det offentlige rammeverk å gi tilstrekkelig rettssikkerhet og skreddersydde tiltak til barn, siden de da må bruke fellesskapets penger og la private og kommersielle aktører hente penger ut av det fellesskapet for å drive den type virksomhet. Hvorfor kan ikke staten og regjeringen selv sørge for at det offentlige faktisk leverer de tjenestene som barnet skal ha? Jeg mener at det statsråden her har sagt kan minne om en liten fallitterklæring på hvordan denne regjeringen styrer offentlige tjenester. Hofstad Helleland. President, jeg trodde også Arbeiderpartiet ønsket et mangfold av tjenester, særlig når vi ser tilbake hva som skjedde under de rødgrønne, når de hadde ansvaret for barnevernet, så er det vel så vidt jeg vet eller husker, president, med alle forbehold, sånn at det var en sjelden økning av private aktører i barnevernet. Det vi har sett under denne regjeringen er at man har tatt grep. Og min forgjenger Solveig Horne, hun sendte ut en veldig tydelig signal i fjor høst, hvor hun ønsket å klart definere de privates rolle. Hva de private skal kunne gjøre, hva de har lov til å gjøre, og tydeliggjøre rollefordelingen mellom det offentlige og private. Men jeg håper, president, at også Arbeiderpartiet er mer opptatt av hvordan vi gir tilbudet til det enkelte barn, at det er bra, framfor at vi skal være mest opptatt av hvem som tilbyr tjenesten. Neste replikant, Freddy André Øftegård. Øftegård. Takk for det, president, og gratulerer igjen med ny jobb til statsråden. Blant andre, SV og kvinnebevegelsen har i flere tiår kjempet for å få seksuell trakassering opp på den politiske dagsordenen. Og i dag kan ingen la være å ta seksuell trakassering på alvor. Endelig er lydmuren brutt. Seksuell trakassering er et samfunnsproblem, og endelig innser de fleste det. Og nå er vi inne i et historisk øyeblikk hvor vi også kan behandle det og bekjempe det som et samfunnsproblem gjennom politikk. Men i den 84 sider lange regjeringserklæringen så nevner seksuell trakassering 3 ganger, og i statsrådens innlegg i dag ingen. En generell beskrivelse, en referanse til en utredning som allerede foregår, og et punkt om å forebygge det i skolen, det eneste nye er. Derfor vil jeg spørre statsråden om hun er fornøyd med de 3 setningene om seksuell trakassering, og hvordan regjeringen egentlig skal forebygge seksuell trakassering i skolen. Vil regjeringen for eksempel støtte SVs forslag om å ha opplæring i grensesetting og respekt, som nå er til behandling i Stortinget? Takk. Helleland Hofstad. President, jeg er veldig glad for det spørsmålet fra representanten Øvstegård. Så jeg er glad for at statsministeren, når hun la frem regjeringserklæringen i går, spesielt nevnt at arbeidet mot seksuell trakassering skal styrkes, og at regjeringen er opptatt av å styrke likestillingsarbeidet. Og jeg kom nettopp nå fra et møte som jeg hadde i Barne- og likestillingsdepartementet, hvor jeg inviterte over 60 ulike aktører som gikk opp på talerstolen og fortalte hvilke tiltak og hvilke initiativ regjeringen bør ta initiativ til i kjølevannet av MeToo. For regjeringen er opptatt av varige endringer. Vi er ikke opptatt bare av et blaff nå når media sitt søkelys og samfunnet sitt søkelys nå er ekstra høyt på seksuell trakassering. Vi erkjenner at dette er et samfunnsproblem. Det er maktmisbruk, og det handler om likeverd, og det handler om respekt mellom mennesker. Og da er vi nødt til å få på plass gode tiltak som sikrer varige endringer. Og det er ikke noe quick fix som løses gjennom over natta, for dette er snakk om holdningsendringer først og fremst. Øvstegård. Ja, takk for det, og takk for svar, president. Jeg er glad for at regjeringen anerkjenner at det er et samfunnsproblem, i alle fall i ord, men helt siden MeToo-kampanjen startet, så har blant andre SV gjentatt i gang prøvd å utfordre regjeringen på konkrete politiske tiltak. Og så er jeg helt enig med statsråden i at dette ikke kan gjøres over natta. Det er snakk om holdningsendringer, det er snakk om strukturer. Derfor har også SV levert 12 forslag med konkrete tiltak mot seksuell trakassering, blant annet det å forebygge det i skolen, som også regjeringen nevner i sin regjeringsplattform. Derfor vil jeg gjerne spørre statsråden en gang til om det er aktuelt å samarbeide konstruktivt i respekt for det alvoret denne kampanjen handler om, og kunne se på å komme frem til enighet om de konkrete tiltakene som faktisk SV nå leverer. Takk. Hofstad Helleland.
President, på det spørsmålet vil jeg svare ja. Nå kjenner jeg til at partilederne hadde et møte i Stortinget om denne saken i går, og som en oppfølging av det, og ønske om å finne frem til løsninger på tvers av alle partier, så sendte jeg i går en invitasjon til alle partier på Stortinget. Jeg håper representanten Østergaard vil komme på et møte hvor vi kan finne frem til noen enigheter om veien videre. Og derfor er jeg glad for alle de forslagene jeg fikk i dag, for av de over 60 aktørene som var på møte i Barne- og likestillingsdepartementet i dag tidlig, og jeg håper sammen vi kan se på hvilke tiltak kan vi nå jobbe videre med, knyttet til forebygging, knyttet til håndtering, knyttet til oppfølging. Dette handler om for eksempel å få på plass elevundersøkelsen, hvor utbredt seksuell trakassering er. Det handler om å øke kunnskapen hos elevene, men kompetansen til også dem som jobber i skoleverket, dem som jobber i helsetjenesten. Det handler om å sørge for gode varslingsrutiner, veiledning og håndheving, og det handler også om å løfte likestillingsperspektivet. Siste replikant, Geir Jørgen Bekkevold. Bekkevold. God president, jeg veldig glad for å høre at statsråden vil prioritere barns trygghet. For Kripos meldte tidligere i år om en urovekkende økning i antall overgrepssaker mot barn og unge, og i går uttalte vicepolitimesteren i Vest det vi alle frykter, nemlig at vi bare har sett toppen av et isfjell når det gjelder denne grusomme kriminaliteten som rammer de mest sårbare i vårt samfunn. Jeg er veldig glad for at vi har fått gjennomslag her på Stortinget for at regjeringen må legge fram en forpliktende og helhetlig opptrappingsplan for å redusere forekomsten av vold og overgrep, spesielt mot barn og unge. Jeg er veldig glad for at KrF fikk flertall på Stortinget for det. Men Barne- og likestillingsdepartementet har jo ansvar for å koordinere arbeidet for å bekjempe vold og overgrep mot barn og unge spesielt. Og så er det Kunnskapsdepartementet, og så er det Justisdepartementet som har ansvar for sine felt. Men det koordineringsansvaret, det ligger i Barne- og likestillingsdepartementet. Og mitt spørsmål til den ferske barne- og likestillingsministeren, det er hvordan hun vil jobbe sammen med disse departementene for å gi et tryggere samfunn til flere barn. Statsråd Hofstad Helleland. President, først og fremst har jeg lyst til å takke representanten Bekkevold og Kristelig Folkeparti for at de sammen med Venstre og den tidligere regjeringen i disse fire årene som vi har lagt bak oss har vært med å styrke bevilgninger til forebygging og til å følge opp også det som ligger i handlingsplanen mot vold og overgrep mot barn. Og så kan man tenker jeg at når vi så den statistikken som politiet la frem, så skal vi i hvert fall være glad for at folk flere anmelder. Det er et godt tegn, men det er svært urovekkende å se for seg nå det omfanget vi snakker om. Dette er noe som både justisministeren og helseministeren er også veldig opptatt av, sammen med meg, og vi har allerede vært i kontakt om hvordan vi kan jobbe på tvers for å følge opp det som ligger i planverket og strategien allerede, og hvordan vi sammen kan øke kunnskapen om og forebygge at det ikke skal skje, for det er jo det som er målet vårt. Bekkevold. Ja, takk for svaret, president, og jeg er veldig glad for at barne- og likestillingsministeren er offensiv i svaret sitt. Det er fortsatt sånn at Barne- og likestillingsdepartementet har det koordinerende ansvar, eller er det gjort endringer i forbindelse med at vi nå har en ny regjering? Og så håper jeg at regjeringen vil komme til Stortinget med saker, for når vi ser disse grusomme statistikkene, når vi hører at vi bare har sett toppen av et isfjell, så skal det i hvert fall ikke mangle på vilje fra Stortingets side på å sette inn enda flere tiltak for å kunne hjelpe de barna som utsettes for dette, og ikke minst forebygge at det skjer. Statsråd Hofstad Helleland. President, departementet er i full gang med å blant annet følge opp anmodningsvedtaket som KrF var med på, knyttet til å få en oversikt
og en rapport over de økonomiske behovene som man er nødvendig for å bekjempe vold og overgrep. Regjeringen er godt i gang med det arbeidet, og rapporten vil være viktig når vi skal vurdere satsingen på de ulike tiltakene i opptrappingsplanen i kommende budsjetter. Så er jeg glad, president, for at i hvert fall det har skjedd mye på det feltet siden jeg jobbet med det. Vi ser bare styrkingen av barnehusene. Vi ser hvordan man tilrettelegger for avhør av barn og offer for vold og overgrep. Men jeg mener vi har en lang vei fortsatt å gå på det forebyggende arbeidet, men også hjelp dem som utsetter barna for det her. Vi må se på hvilken behandling og hvilke tiltak er det som gjør at barn ikke skal utsettes for det, og så må vi også spre kunnskap i storsamfunnet, sånn at folk melder fra når det er mistanke om at sånne ting foregår.